På tirsdag var biskop Ingeborg Midttømme på besøk i Vartdal kirke som en del av bispevisitasen til Ørsta kommune. Visitasen skal vare i 5 dager, og biskopen har et tett program. Jeg skal besøke alle kirkene, feire gudstjenester, besøke skole, snakke med elever, skal på sykehjem, møte ordfører, rådmann, formannskap. Og skal oppleve hvordan det er å være et døpt menneske og bo her i kommunen. Under bispevisitasen i Ørsta er natur- og miljøvern et av hovedtemaene. Hele Bibelen er full av bibelord som understreker at vi skal forvalte Guds skaperverk til beste for medmennesker andre steder på kloden i vår samtid, og til beste for generasjonene etter oss. I Mørebystrøm så har vi strevet litt med å få flere kirkelyder til å bli grønne, til å ta dette med klima og miljø på alvor. Og det er i hvert fall en stor glede at Ørsta har tatt et sånt løft at nå alle kirkelydene i Ørsta, under Ørsta fellesråd, er blitt grønne. Og det skal vi markere under bispevisitasen. I likhet med de andre menighetene i Ørsta, så har Vartdal kirke, med sogneprestene Rutt Eva Solli og Arne Moltubakk i spissen, valgt å bli en såkalt grønn menighet, og for det mottok kirka diplom fra bispedømmekontoret. Vi gleder oss over at Vartdal menighet i Møre Bispedømme har vedtatt å være grønn menighet. Vi har vært med på å virkeliggjøre en misjon og gjøre den kristne kirken til verdens største miljøbevegelse og verdens største bevegelse for å bekjempe fattigdom. For biskopen handler ikke miljøvern bare om å ta vare på naturen, men også mennesker i utsatte områder. Hun avslutter med en oppfordring i forbindelse med kirkens nødhjelps fasteaksjon, som arrangeres fra 2. til 4. april. For 2 uker siden så var jeg i Sudan. Jeg var i flyktningleir i Darfur. Så mennesker som kom på flukt fra krig og hungersnød i Sør-Sudan. Og nå er det snart tid for kirkens nødhjelps fasteaksjon, bare noen dager. Og da håper jeg at alle kan være med og bidra og gi, for jeg vet at de pengene kommer fram.